Tut-tut! Nu vill också säga något rart. Surprise, Tutog in i kvarandra. Den glitchar in i kvarandra, kom på! Åh, gud, kockköj! Åh, herring! Hvor du er? What? Hvor du... Okay, Jan. Okay. Nå skal jeg spørre deg. Hvor er bilen da? Jeg skal spørre deg. Ja, bare bli da. Nå skal jeg... Nå skal jeg... Okay, nå skal jeg spørre deg. Okay, spørsmålet nå, da. Jeg blander på deg. Jeg skal filme. Jeg har hatt på filmen, jeg stablet på noen jævla bukser, for jeg er ikke filmen. Jeg skal ikke ha tilbake. Ok, jeg er også satt der, nå er jeg også på. Ok. Jeg skal nå rett. Jeg har det. Ok, nå skal du se to tog inn i hverandre. Hvorfor ikke i hvert fall at jeg greide å komme på nå, da hadde det release-målet kanskje. Nå ligger jeg å få like, jeg blir av to med rolig. Ok, jeg skal ta med det. Jeg må ta med det. Jeg må ta med det. Jeg må ta med det. Ok, ta med det. Du, det er to baner som deler seg. Da tror du hva veier det to baner. Ja. Stopp, det er to baner. Og det er to sjåfører av oss, tror jeg. Det er så tight. Åh, det var en jævla bra oppdagelse der. Hvor er du egentlig? What? Det var kjørt for mye, men jeg ser det ikke engang. Åh, det er der, ja! Åh, jeg vet. Vi kan gjøre stunt, hoppe fra tog til tog. Jeg tror det her kommer til å få dritt over, fordi når vi starter... Nei, nå kommer jeg til å dø, ja! Ok, kom igjen til å dø. Åh, for jeg vet ikke hvor jeg skal gå om bord en gang, jeg prøver å dritte her. Gud, hva kult! Det er det kuleste! Prøv å gå der! Gud, det er så gulig! Gud, det er så gulig! Åh, det var bra oppdrag, altså! Herregud, at du fant dette her! Men jeg ser det, den går mer og mer fra hverandre. Dette er det. Men det er ikke bra. Nei. Jeg skal hoppe på dette toget fra andre toget. Oi, faen! Oi, hjelp dette. Å, det er det, ok. Å, nei, jeg skal ikke over. Holy shit, er det vi sliter. Hvis jeg kommer til å krasje i hverandre, så kommer det glitch her. Jeg tror bare det er derfor det er for en frit som blir kjært. Åh, gud, hva er det fett, ass. Åh, det er shit, det er det. Det er bare meg, shit. Men heldigvis er det også den eneste på stedet, og slett andre. Jeg kommer, går jeg. Ok. Når alle vogner hører, de skal hoppe på dette toget og inn igjen. Vent, jeg tar siste vogner, skal du? Nei, det er ei vogn til, ikke? Jeg greier ikke å sette meg 2 meter og filme. Det er ei vogn. Jeg må dritt ut. Jeg skal hoppe fra tog til tog. Å, herregud. Ok, jeg setter på pause, tror jeg. Oi, hva faen? Å, hvor er det? Å, der er det, ok, der. Oi, faen! Å, der er det, yes. Ja, ok. Å, det er nekt. Det er bra. Jeg tror jeg skal... Det er da han går på spritter, og så kommer jeg til å krasje i hverandre. Dude! What the... Jeg bare hoppet over inn i bilen. Hvorfor er det jo sykt langt på grunn av å hoppe med da? Bli på toget! Ikke rør deg en gang, for da kan du satse på toget på deg. Jeg ringer raskast bilen, men jeg skal tro hvordan jeg helvete skal få meg over når toget er så langt. Hvis jeg skal bli på toget? Ja, ikke rør det engang, for da kan det hende at du detter, vet du.
Jeg skal prøve å rulle seg. Her er det fremste toget. Ok, da! Fortoget her. På Nordå. Ok. Skru på lyset. Herregud, Rebecca, hva er det som skjer? Nei, sa Høyre. Herregud, for det. Ja, det var herregud saken. Det er sikkert for at oss begge var på samme plass, og det er bare en som spawner tog, og da er vi vel heldig å spawne deg inn i hverandre. Hva var det her, Mara? Herregud, oi faen! Oi! Der er en forbannet sånn. Gud, hva langt tog er det da? Tog fra meg der, og tog fra meg der. Du ser liksom at noe er inn i vognene, det er bare helt sykt. Ja, ok. Ding, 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 ding. Tut, tut! Må være verdens lengste tog. Tut, tut! Tut, tut! Tut, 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 tut! Surprise, motherfucker! Åh, herregud, dette er noe det lengste toget jeg har sett i hvert fall når det er inn i hverandre. Ja, hvor er det lengste toget når man har sett i hvert fall? We're gonna dance like crazy in this club. Markus, de har delt seg. De er ikke tilkoblet mer. Nå er det to tog. De har delt seg. Det er bare to tog nå. Jeg skal prøve å hoppe over. Ja, så det er jo to tog rett og slett. Jeg vet, men det ene er ikke inne, det andre mer. Jævlig veldig veldig. Nå skal jeg gjøre et lite stund. Jeg skal hoppe fra ene tog til det andre. Nei, det er ikke så rett. Ok, vi har to tog for, eller ett for, men her. Skulle vi ha ett tog? Ja. Nei, du må kanskje passe på toget når du starter her. Må på en random bil nå, så kan ikke ringe noen jævlig kanker en gang. Ok, da har vi et helikopter. Da skal vi gjøre litt whistle news. Ja, da sier jeg meg Og et redningstog er nå ute etter det toget for å koble seg til og bremse ned farten. Så, Newsen, we have a problem. Det er jo bare heit, ikke sant? Ja, to tog, takk. Her er et mål. Ok. For da var det inn i karabinen, da. Kan du... Hvis det var spist av her og her. Hvor du vart, da? Du lett, da. Jeg lett, ok. Kom med, du er ikke på ferd. Jeg driter om det. Det andre toget forsvann på meg. Ja, da er den oppdagelsen ferdig i hvert fall, så ja. Ja, takk for at du så på.